Hvordan går dette, Tobias? Nei, nå går det veldig bra, for at nå har jeg fått de aller beste lagkammeratene. Så nå har jeg troen. Lagkammerater? Altså, jeg kaller det lagkammerater, ja, for de hjelper meg med å bli god. Det de som skal spille meg god. Ja, for de på lag med deg, for de gir deg alle sjetongene sine. Det sånn du tenker. Ja, men ikke si det til de andre, for det litt juks og kolude I poker. Ja, for det sånn collusion, eller? Ja, det. Men hvis det motvillig, da, det collusion, da? Det nettopp det. Det jeg håper at det. Jeg tror det motvillig, men av og til begynner jeg å lure. Neida, men det veldig hyggelig bord. Vi brenner kort når vi skal brenne kort, og folk har masse fine varianter. Så det koselig og god stemning. Og så har du jo... ser jeg jo posisjon på en sånn der pokerkjendis, som jeg kaller det. Ja, nei, det Både skriver mer om en hand I pokerbladene, så det her dette store... Det stort for en liten gutt fra Moss. Det jo deg. Det meg, ja. Og så rømmes det veldig bra. Her spiller du Deuce 7. Men, altså, til og med jeg skjønner at det der bra. Ja. Men Daniel for god. Ta og kaste. Sånn det. Men Jon Christian, som jeg nå skal begynne å prøve det, for det du heter. Ja, men Jon går bra, det. Ikke? Gøy? Ja. Det jo det gøyeste, det. Ja. Når jeg fikste mitt Torsjø triple draw, ja. Og der hadde du omtrent nesten det beste du kan få I forrige gang. Ja, hadde en 7 lav I hvert fall. Ja. Det blir ikke så mye bedre enn det. Nei, det var vanskelig å slå den hånda. Ja, den vanskelig å slå, ja. Men du enig med Tobias at det stort for en gutt fra Moss å sitte ved siden av deg, eller? Ja, nå sitter jo vi ved å spille ganske mye mot hverandre, da. Men hadde vært bedre med... Et annet bord, kanskje? Ja, for det jo et par andre. Altså, Øyvind Larsen jo en helt overleid pokerspiller, eller? Det mange som kan disse spillene her. Ja, sånn, de ser jo at det folk har sett pokerbordet før. Jeg har lært at S-par ikke så bra I spill her, så jeg velger å kaste det. Ja. Ja, for det om å få lavest, og S ikke lavest. Nei. Det bare høyest I dette spillet. Basically dårligst pokerhånd. For de som bare spiller hold dem hjemme, prøv for dårligst hold dem hånd. Og S jo høyt, ikke sant? Ikke sant. Det utifra sånn poker som jeg pleier å spille, så burde jeg ha talent for dette her. Ja. For jeg har ofte dårlige hender. Ja, da. Bare sett seg ned. Det jo Grab fort, a chair. Det jo bare, det jo fortsatt en time igjen av late riggen, da. Nei, det nok mange timer igjen av late riggen, ja. Ja, for hvilket level vi på nå? Jeg på level 4, og det level 10 som det siste. Ja. Vi har mange timer igjen yes. før vi... Det mange som har kommet seg rundt fra Norge. Og vi trenger bare 22 spillere til også, for å slå rekorden fra fjor. Det riktig. Ja, da får vi gå rundt med en bøtte da, og så samle inn penger til, til Bayern. Ja. Det jo penger I potten for dere andre, tenker jeg da. Ja, det setter jo pris på om du... Bidrar til fellesskapet. Ja, bli med. Ja, men lykke til da, gutter. Tusen takk. Takk for det. Ja, det I hvert fall det tydelig at det veldig god stemning og man merker at det en sånn der jovial, rolig stemning rundt disse 8-game-bordene som kanskje man ikke alltid finner på når det de vanlige variantene med Hold'em og PLO men det skikkelig det et tungt felt, det mye gode pokerspillere her, men det også en sånn heilig, herlig stemning